folkens. I dag skal jeg farge håret som dere ser. Det er 200 sub spesial. Jeg er med dere, folkens. Og nei, folkens, jeg skal ikke gjøre dette mer enn en gang, fordi da klikker jeg på meg selv. Nå skal jeg vise deg hva vi bruker her. Det er dark blonde. Siden det er veldig bra farge. Permanent, så det går ikke så lett vekk. Nei, folkens, det er... Hvis dette går skjeise, så er det bare Arnil sin feil. Jeg skjønner for deg, Arnil. Er det greit? Var du som sa jeg skulle gjøre dette? Nå har jeg... Jeg tror jeg skal få hvor lenge dette her skal stå i. Så må vi se om dette blir godt nok, eller om jeg må ta... En gang til, og dekke litt til dette. Men hvor om du kaster man da? Nei da. Det gjør jeg ikke nå. Ja, det skal stå i 30 minutter. 30-45 minutter. Ja. Men jeg tror ikke jeg lar det stå så lenge. Det er litt for lenge. Men hva kan du ta på timer på 30 minutter, Arlin? Yes. Hello, Luigi Buffon. Sånn, folkens, jeg orker ikke å ta på noe mer enn dette her. Jeg gitt ikke, for det har ikke begynt å renne enda. Så, det er veldig bra. Jeg skal skyle det ut. Om. Ja. Jeg tror dette ble litt Phil Coutinho, men... Never gonna give you up, never gonna let you down, never gonna run around. Ja. Grunnen at vi kommer til å få copyright strike hvis vi gjør dette her, så kommer ikke dette videoen. Ha det bra. I'm back. Med mitt hår som skal stå litt til. Nå fikk jeg farge på fingrene, men det gjør jeg faen. Og her har man, folkens! Det er litt... Det er brunt her, men vi ser det ikke så bra, men... Han har fått brunt hår. Han var egentlig blondish. Han har fått brunt hår nå. Ja. Så er dere ser. Bra! Og så klarer ikke hun å si bra. Så her, nå skal jeg vise dere... Fjeset først, hvis du ser frem. Ja. Og så kan man se på sidene. Og så andre sider. Så det har vi brunt. Jeg lovte dere egentlig at jeg skulle farge det blondt, men... Jeg må bare spare penger til det, siden jeg er fattig. Så snakkes vi med folkene. Yes! Ha det. Ha det.